Guahtin şanıyor. Guahtin? Ay yarın he. Yarın fərqini hoş diye eləməmiz peyin. Heç gülükü ünür benim dəyəriyle sıfar. Yuh, dəyədi. Daskaya öyü bitti, fırı o grabı da nereye? Nene! Ta peyinə fırsvin, fıra min fahkona bil bakı. Rabi hali? O, versus ne, ta peyinə fırsvin. Evet, güveniye. Nene, evelik güvitsel. O, versus ne, ta peyinə. Yeska lovi, kangneli, yafutimavi. Oye beldim, versus ne, logo. Nej, känner jag inte. Jag är tyv av profession och är man därför förstådare nylig på när jag mottar pengar som skänkes mig frivilliga av en ond dam. Åh, vär så snill. Hvis jag inte tar pengarna så blir jag lycklig på hela livet. Det vill ni väl inte? Det är inte galt. Ser ni, hvis jag inte tar dem så må jag gifta mig med en man som jag inte håller av. Och hvis jag tar dem, kommer de da til å gifte igjen med noen annen? En de holder av. Jeg holder ikke av noen. Vil du ikke ta den? Jo, men på en betingelse. Hvis jeg noen gang vil ha den tilbake, skal hende det. Nei, jeg vil ikke vite noe. Å, tusen takk. Ja, mye rart har jeg vært med på her i verden. Men vi må skynde oss. Ja, jeg er jo vant til å rødde etter noe, ja. Nei, vi må gå nå, for han kommer hvert øyeblikk. Det är det underligaste människa jag har truffat. Ja, så vi kommer så långt, kära svigerfar. Var har vi så den sköna jomfru? Är du här, Anna? Ja, nu kommer jag strax. Det är Björn Krusell. Tack så mycket. Vill du hämta oss lite öl, vännen? Nej, la mig. Åh nej, det är mitt arbete. Det är jag som är husmor här. Och en mycket duktig husmor, det är jag förvisset om. Men jag är mycket intresserad i tönn med öl till Lasse. Åh nej. Nej, det är jag insisterar. Ja, ja, ja. Det är den här. Kom så ska jag fylla krusen. Nej! Heike! Vi är bestjålet! Du, den lilla satan! Vad säger ni? Så här! Det är så... Nej! Åh, hon är far! Svindel aldri oppdaget jo. De behøver ikke gifte deg med meg. Bare gi meg halvdelen av pengene. Det skulle vært alt tilbake. Pengene er stjålet. Ja, men på deres anmodning. Jeg har aldri sett dem før. Men de så ham altså.
og skreket om hjelp. Det lyder meget sannsynlig. Tror du jeg er idiot? Ja, det kjenner ikke oss med. Det er krutt. Den er stappende full av krutt. Vær forsiktig med varmen. Grav av 50 alle nede i jorda. Du har ansvaret for kista. Ja, vær du trygg. Og så er det vel sunt for meg å se til å komme ut av byen en stund. Ja, fast deg så du ikke får tak i deg, gutt. Ja, men hvor har du tenkt det da? Du fortalte meg i vår om to gjerriknarker her sørpå som var så flinke til å sko seg på fattigfolks bekostning. Du har vel aldri tenkt deg til Strandvik å besøke gjestgiveren og lensmann, vel? Ja, det er to farlige karer, de to. Ha det godt. Ja, pass deg nå, gjest. Ja, ha det godt. Hva kan Billy høre en visom gjest? Den er ikke laget av lensmann og prest. Og kan innu vanke og gå hvor i vil, så får inn og høre at gjest er på still. For er det en jente, ja to eller tre, som gjerne vil danse og leike og le, så kan ni du skjønne, hun danser som best, når hun kan få leike og danse med gjest. En gjerrig mann stabber med mat og med mynt, når gjest har besøk, du er forrådet tynt. Da heller en lensmann, en prest eller fut, som driver de skatter så hårdelig ut. Ja, så sa du. Du kan ikke betala, Karl. Nej. Men jeg väntar brev, og då vet du att han. Ja, men det er nu jeg trenger pengarna. Du tänker väl aldrig att benytte dig av det pante. Han handskar dig i garn. Mathias är i sin fulle rätt. Självsagt. Vi får tro dig en tag pant. Om det ikke er for å nytte det når folk ikke betaler. Nei, men er dette alvorlig? Ja, det kan du banne på det. Monsen, på Vesterlinden. Nei, det gjør jeg nok ikke. Du, hvor mange penger var det han lånt av gjestgiveren, vet du det? 20 riksdaler. Men på disse stakkars 4 årene har det nå fått opp i nesten 50. 50 riksdaler på 4 år? Hvor lenge har han fått til det? Nei, det er for å spørre gjestgiveren nå, eller lensmann. Jeg har nå sin egen måte å rekne på, jeg tror. Ja, de har nok det. Du, tror du mannen din har slengt noen gamle klær her? Gamle klær? Ja. Hva skal du med deg? Jeg vil kjøpe det. Åh, vil du kjøpe gamle klær, du? Har du? Ja, der er noen skrot bort i den gamle kista her. Du får lov å kikke ned i. Ja, vær så god. Det er noe verdt ikke å ha en regge. Det er jo bare gamle saker. Sier ikke det. Nei, den kan du nå ikke ha det. Disse skal komme til nytte, vel? Men den er jo bare fyller alltihop. Bare til stille rommet, til stille rommet. Ja, så ordner jeg med alle formalitetene. Ja, men det haster. Brevet kan komme hver tid som helst. Hva faen? Hvordan er du kommet inn? Gjennom døra. Ja, så. Og hva vil du da? Åh, jeg kommer nok for en av de andre, jeg. En av de andre? Ja, for han kunne ikke komme selv, for han var maroder.